Der er hytta. Og hvis vi går oppover her, og innover her, og så ned her, ser du at det er en hytte der også. Og så ser du her sånn, hvis vi går nedover her, og hit, og snur oss her, så var det her denne filmen ble spilt inn. Her. Den kjørte her og gjennom og forbi her, bare den presenningen har sikkert blåst litt, så den er ikke der. Han kjørte rett på det, og så kjørte den til siden sånn bortover her. Så det var her den filmen ble spilt.